hva er det som på en måte setter i gang historien? Du har ikke så lang tid igjen. Kunne du være litt mer presis? 6. Seks måneder? Nei, 6 dager, Oskar. Det var veldig presis. Det gir en veldig sånn konkret ramme for de neste 6 dagene av hans liv, som også filmen handler om. For eksempel i en kjærlighetsfilm, for eksempel Notting Hill, så er det jo når han møter Julia Roberts, for eksempel, så er det en igangsettende hendelse. Resten av filmen kommer til å handle om Hugh Grant, som er et nobody, jobber på en bokforretning, prøver å få tak i denne superstjerna som spilles av Julia Roberts. Så den igangsettende hendelsen er veldig viktig for å drive en historie fremover.